Kjære landsmøte. Senterpartiet er kvinnepartiet fremfor noen. I mange år har vi hatt kvinnelige ledere, og ved valget i 2013 var vi det partiet, det eneste partiet, som hadde flere kvinnelige førstekandidater enn mannlige. Det er ikke fordi vi kvoterer, men fordi vi har så sabla dyktige kvinnfolk på laget. April er måneden for bevisstgjøring for seksuelle overgrep. Jeg ønsker meg at året 2015 blir året hvor vi for alvor setter søkelyset på seksuelle overgrep, og sier en gang for alle at vi finner oss ikke i det. Vi kan ikke akseptere at krisesenteret og voldtektsmottak legges ned, fordi vi må kutte i budsjettene våre. Overgrep skjer ikke bare i Oslo. Voldtekter skjer ikke bare i Bodø. Og selv om vi legger ned krisesenterne, så kommer fremdeles et eller annet patetisk lite kryp til å denge kjerringa si, særlig når hun ikke får hjelp. Røde lepper er sexy, men det er ingen invitasjon. Uansett hvordan jeg kler meg eller sminker meg, har du ingen rett til å forsyne deg uten at jeg sier det er greit. Selv om du er fysisk sterkere enn meg. Den internasjonale initiativet Red My Lips 2015 har på internasjonal basis over 400 000 deltakere. Der vil jeg ha med meg Senterpartiet. Kjære flotte kvinner i salen, mal leppene røde i april. I april skal de røde leppene stå som et symbol midt i fjeset vårt. Et kraftig symbol på den rå styrken som ligger i oss. Vi skal markere og feire at vår seksualitet, den er til for oss. Og ingen skal få bruke den uten vårt samtykke. I ledelsen sitter et råskinnet kvinnfolk. Anne Beate, du er helt nødt til å komme opp, for vi har en gave til deg. Og vi håper at du vil være med oss og bruke den i april. Så vil alle søke opp arrangementet Red My Lips 2015 og melde seg på. For menn kan like fint delta uten å male leppene. Kvinner og menn og barn som utsettes for vold og overgrep er de aller svakeste, som distriktspolitikken har ignorert. Sammen skal vi bringe dem på banen, og sammen skal vi heve en stemme som krever tiltak og tilbud. Tusen takk. Stafettpinnen gis herved videre til alle damene i salen. Da gjorde vi en liten, var litt lite observant på ordstyrerbordet i stad. På forrige innlegg så ble det bedt om en replikk. Så hvis replikanten kommer opp, og eventuelt da Helge Lajord, det er da replikk på hans innlegg vi har.